Hei, og velkommen tilbake til Det Lange Mørke. Det Lange Mørke, og i forrige episode fant vi en liten... Hvem er du? ...hytte. Ja, det et godt spørsmål. Det var vel strand? Akkurat strand, ja, synes jeg sjekket, og da var vel... Hvem er du da? Jeg er ikke sikkert en benk. Ja, det ikke noe benk her da. Nei. Men vi har i hvert fall finnet et hus. Vi har finnet et hus. Det ryker av da, hele pakka. Nei, sikkert noen hjemme. Sikkert noen hjemme, vi får bank på. Eller bare gå rett inn. Ja, ja. Rappers Homestead. Er det bare meg, eller henger det noe på veggen her, som jeg tar, uansett. Og så kommer satanmannen og skjønner. Ja, så kommer den inn døra. Sjekk i skapet der, ja. Nei, det der vikingskapet. I korsskapet. I korsskapet. Rørig kors. Der, ja, vi må trenge et eller annet. Nei, det var det vi drakk, det, og så var det ingenting. Painkillers! Painkillers bare. Antibiotika er jo greit hvis vi blir bitet av noen. Ja, det er jo godt vi brukte opp det da. Hvis vi har bensin, da kan vi ikke helle det på bollet, så brenner det lenger. Kanskje? Ammo! Og boksåpner! Det var også noe vi trengte da, skal vi se. Han har ikke noe food, da. Nei, det er det vi skulle ha. Men kan han komme? Jeg vet ikke, jeg håper ikke det, for da har vi sikkert et stort problem. Nei, vi har... Du har mer antibiotika der. Vi har jo gønner! Da bare kommer han inn døren der, så bare... Sånn. Åpne, åpne, åpne. Nå, det er antibiotika til, tror jeg. Vann? Her er vann. Og fyrstykker! Skal vi... Hvor mange? Kniv. Da kan vi jakte. Tror jeg. Soda, det er godt. Og beef jerky. Og benk. En benk. Det er en... Det er deg, det. Det er meg, det. Der fant vi den! Der var jeg. Jeg bare tar alt, jeg. Searching. Det er vel ikke... Det har vel ikke sånn inventory, tror jeg. Eller, jo, det har vi jo, men jeg vet ikke om det går fullt. Vi må egentlig tenne opp i ovnen. Ja, det kan være. Er det om her? Ja, det er den her. Kanskje det var tent opp. Fjul. Vi må ut og hente ved. Men vi searcher... For ellers, hvis ikke han fyr kommer, så kan vi bare bo inn her. Å, ta på deg lue. Ja, det er sikkert ikke dumt. Da blir det... Oi! Energibar! Ja, da kan vi bare rulle på her, for det er alltid. Ja. Reibar. Eller bare gå ut og jakte, og så bare putte det i grillen. Ja. Det er jo det beste som kunne skjedd, nesten. Avvis! Brus! Ikke den bønner så lenge. Er det noe med det var? Var det mer da? Nei. Jeg kan begynne å brenne stolen i... Og så den. Ja, begynne å brenne opp møblene hans. Det var faktisk noe på det. Nei. Det er så kjipt hvis du går forbi... safe! Det her tror jeg går bra uten lyd. Vi kommer tilbake til den. Men du traff en! Lå den veien der. Ja, den... Vi bare prøver. Du ser når den blinker. Kan du finne akkurat der hvor den blinker? Jeg tror ikke den blinker. Jo, han gjorde det. Kanskje det var andre veien. Det var andre veien. Der! Ok, men da... Da har vi det ene tallet, som er... Vi må sikkert tilbake til null. Ja. For å reset den. Kjør jævlig rolig nå. Rull... Kom igjen nå. Kanskje 20. Så kommer han mannen, da blir jeg redd, altså. Der var den. Der var den, ja. 25. Jeg vet hva, vi tar den en annen gang. Ja, nå går vi og finner pinner. Nå går vi og finner pinner, ja. Kan du ikke få til å gjøre det av seg selv, da? Jo, han gjør det sånn. Og så må vi ha mat og vann, tror jeg. Ja, vi har vann. Vi kan smelte noe vann, men vi må koke da. Ja, da... Oi, minus! Nå putter vi det i veis. Starving. Fikk vi noe? Reclaimed wood, ja. Det er bare, nå må vi få av fyr, hva er forskjellen? Å ja, vi må bruke salt. Yay, nå er det varmt her, men vi må også ete, for vi må på sultehjel. Nå er det ganske mye, da. Spis noe sånn der energibar, kanskje? Dish. Ja, vi tar soda, vi. Det er godt å unne seg en brus når man har gått der og fryser en stund, altså. Ja, hvertfall når man har greid å være uheldig og slått seg og... Ja, ja, da fortjener man en brus. Kan du åpne vindu? Det lukter så drit her inne. Ja, men blir det kaldt her da? Jeg tror ikke det går.
Jeg kanskje skal sove litt da. Vi kan fyre på litt mer i peisen, og så spise litt mer da, så vi ikke sulter gjerne i søvnene. Du kan sikkert steke noe mat opp i kjelene på peisen. Ja, men at jeg har ikke noe å steke. Jeg har ikke noe biffen da. Nei, jeg har ikke noe biff. Er det noe kjøttgreier? Vi har en brus, en sjokolade og vann. Ja, du plukket opp et eller annet. Ja, det var beef jerky, ja, og den der salta i kjøtt. Er ikke det godt da? Ja, jeg spiste det. Her går vi rett på forsyningen med en gang, vet du. Men da bare fyrer vi opp i ovnen. Da går vi ikke så kald nå, men da kan vi sove. Vi kan ikke sove, vet du. Hvorfor det? Se på hunger da, vi kan bli sulte her. Condition er bare 27. Vi må ut og jakte. Nå har vi lue på. Har vi tatt på lua? Jeg har ikke tatt på lua. Det var godt du sa. Clothes er der. Der. Det hjelper sikkert litt. Nå får vi mange minusgrader. Jeg vet ikke helt hva som er på det her. Det skulle finnes en boblejakke. Ja. Oi. Her var det mørkt. Minus 15, ja. Men det er det beste å jakte, ikke sant? Det har vi allerede. Det er så bra å jakte når man ikke ser noe. Ja, men ikke sant? Nå kan ikke de heller se oss. Ja. Tenk positivt, dette. Ja, det kan være det er noe inne i den hytta der, da. Kanskje det ligger noe klær. Eller mat eller drikke. Ja, svær biff. Jeg lover det. Det er der sikkert han bor, vet du. Han som egentlig bor der, har sikkert campet ut i her. Har du smakt antrikå? Antrikå? Ja. Det er den beste biffen du får. Og i morgen... Så skal du ha antrikå? Ja, men på Kiwi så har de det på den helgetilbudsgreiene. Åja! Så da skal jeg dra... Du, her er det faktisk mat. Og da skal jeg dra og kjøpe 10 sånne. Ja. Og du har ikke lov å kjøpe flere? Ja. Så du skal faderen gi meg kjøpe? Ja, da blir det mye bære på da. Sånn, nå har vi mat. Og vi kan egentlig harveste hide også. Jeg vet ikke helt hva jeg kan bruke det til. Er det godt med hide? Jeg gidder ikke det. Gøtt. Gøtt er godt. Gøtt, det er vel spiselig. Det er gøtt, det. Det er vel spiselig gøtt. Hva er gøtt, da? Ikke peiling. Ja, det er godt. Du sier jo seg selv gøtt, det er godt. Jeg vet ikke, men du kan sikkert spise det. Ja, det var det jækla mørkt. Møter du på en wolf nå? Nei, vi har ikke noen flere sånne flares. Du ser, jeg ser ikke rifle med en gang, jeg. Har du ikke en lighter? Fyrstykk? Jeg vet ikke hva som man tenner med en fyrstykk. Nå tror jeg kastet et eller annet. Ja, men vi finner når det er lyst. Ja. Jeg har gunneren klar, da. Ja, men gå opp til huset, da. Ja, men det er bratt der, tror jeg. Herregud, det her er det dummeste jeg har gjort, for nå er vi helt... Det er liksom bratt der, så jeg tror jeg går rundt nå. Så kommer han mannen som bor der. Ja, eller ulv. Jeg vet ikke hva som er verst akkurat nå. Og så har vi jo tent opp i ovnen, og det står og brenner ennå. Ja, står det fortsatt og brenner? Jeg vet ikke, men det er i hvert fall det totalt sløseriet. Så fant du dør, da? Ja, det er godt spørsmål. Det er i hvert fall jækla mørkt inni her. Ja, vi har mer... Starfire. Kanskje blir det litt lysere her da? Jeg håper det. Vi har jo ingen... Ikke noe lys. Feil da. Prøv igjen. Det var 21 matcher som burde gå. Hva er det? Failed. Er det så vanskelig å fyre et bål? Det kan ikke gå, vet du. Det kommer ikke til å gå. Nå er jeg... Hvis den feiler nå, så tror jeg vi kommer til å... Ja. Da dør vi. Nå dør vi, tror jeg. Tinder? Vi har ikke Tinder. Ja, men du skulle godt an til å stått sånn der... Sånn som man gjør når det er kaldt. Ja, sånn... Stå og hoppe. Krøpe seg sammen og... Stå og hoppe. Hvorfor... Vi kan ikke starte den. Ja, heldig... Held bensin på gulvet og fyre opp hytta. Da blir det varmt. Ja, vi hadde vel bensin her. Det er så mørkt. Det er ikke mulig å hente noen fyrstykker eller noe. Lantern fuel? Lantern? Ja, kanskje det er noen lykter? Ja, men vi har jo ikke noe... Vet du hva? Vi sover vi. Vi sover til det blir lys. Vi sover her. Hvor er senga? Der er den. Der var den. Se, vi må... Det blir jo lys klokka 4, tror jeg. Ja. Det merker jeg i hvert fall. Sola er rett inn her på morgenen. Kanskje det er vinterstid nå. Det er vinterstid nå, for det er bekmørkt enda.
Men det var litt genialt, for det var liksom hytta ble lyst opp når det var lyst ute. Ja. Sånn, det litt lysere nå. Det er lyst nok. Det kaldt. Og vi må ete. Og vi har ikke noe å ete. Jo. Jeg tror vi... Det er rå! Ja, men du kan ikke få den til å finne noe litt mer ved da, så fyrer vi opp og prøver det også. Ja, vi kan forge litt mer ved. So hungry. Og så går vi inn og fyrer rommet. Men da sulter vi her, tror jeg, så jeg vet ikke hvor mye... Ja, men vi fyrer rommet, og så hiver vi opp i noen rå... Ja, det rå er de. Rå er de. Ok, ok, det her lå det bra. Her lå vi veldig bra. Vet du hva, jeg bare smiler. Ja, da der var vi. Da tror jeg vi der var, ja. Da ses vi i neste episode, vi... da starter vi å leve på nytt, og så ser vi hvor lenge vi greier, da blir jeg noobs. Ja. Trykk like. Det blir spennende å se. Abonner. Subscribe. Kommenter. Abonner.